Jeg tror dette nødt til å handle om at gamle eldst. Jeg tør faktisk påstå at folkemusikkmiljøet i Norge det eneste sosiale miljøet hvor det der utsagnet respekt for eldre egentlig betyr noe. Fordi det sånn at de eldre utøverne, enten de synger eller spiller, og så det kanskje ikke så veldig strøkent og veldig liksom bra lenger, men de kan noe som yngre prøver å få tak i og tilegne seg. Gammel stil, gammel stil å synge og spille på. Og Eivind var den første gamlingen som jeg for så vidt har betydd noe for meg. Og egentlig kan jeg snakke om veldig mange. Ikke minst Egil Storbekken, som jeg traff på Landskapleik på Lillehammer i 68. Men da visste jeg veldig godt hvem han var, for han var jo radiokjendis. Han hadde jo laget noen hits som gikk døgnet rundt. Ikke minst en låt som dere kan godt være med å synge på, hvis dere vil, for dere kan den. Fjelltrall, hallo? Den kan dere. Så det bare og hvis det noen som vil danse regnlender, så det var så veldig hyggelig. Det var så veldig hyggelig at noen danser springer her i sted, så det bare å hive seg på igjen. Ok, Fjelltrall, Egil Storbekken. Han spilte den inn med en strykekvartett fra Oslo Philharmonien, Hindar-kvartetten. Så, og den gikk altså hver mandag på ønskekonserten, og resten av uka masse ganger. Kort versjon.